Kjære alle sammen, nå har dere gledet dere til et innlegg til, har dere ikke det? Juhu! Dette er det som blant foredragsholdere er kjent som Anaconda-teamen. Når klokken er blitt 3:30 på en litt sånn grå ettermiddag, og dere har vært på lang konferanse. Samtidig vet jeg at dere har delt utrolig mye spennende. Det var så interessant å høre på deg, Bård. Jeg skal følge opp mye av det du har snakket om. Jeg lover at jeg skal holde meg innenfor tiden min på 2 timer, så 5:30 er vi før. Arrangementskomiteen blir litt nervøs med en gang. Husker faren min, han var politiker, han pleide å si når han skulle holde foredrag på ettermiddagen, at nå skal jeg tale og dere skal lytte, jeg håper ikke dere blir ferdige før meg. Så vi ser hvordan det går. Jeg skal dele noen tanker med dere som jeg synes er viktige. De går rett inn i det som er sagt. Jeg skal innrømme at jeg kommer litt som outsider, ikke i den forstanden at jeg ikke kjenner litt av feltet, og er opptatt av det, men det er klart jeg er ikke fagperson på den måten. Jeg har ikke nok en doktorgrad i filosofi, så jeg kan kalle meg doktor. Husker den dagen jeg skulle disputere, så fortalte jeg vår eldste datter en gang på 3 år at nå skal pappa bli doktor. Da sa hun strengt, nei, jeg vil jo skal bli tannlege. I hvert fall så skal jeg dele noen ting med dere som jeg opplever sammenfatter en del av det som dere har snakket om tidligere i dag. Jeg har dessverre ikke kunnet være her hele dagen. Jeg startet dagen på Løten, eller på Elverum da oppi der, men med hjemmesykepleien der oppi, altså en dag hvor jeg reiser litt rundt. Flott. Gjeng, og faktisk snakker de om veldig mye av det samme. Hvordan kan vi lære av hverandre? Hvordan kan vi samspille bedre? De ga meg også anledning til å bruke en av favorithistoriene mine om han som skal til tannlegen. Og så sier tannlegen, skal jeg sette noe bedøvelse, for jeg må nok pirke litt oppi her. Han sier, nei, jeg trenger ikke noe bedøvelse, jeg er fra Løten. Så sier han at jeg må nok borre litt, for jeg ser det er et hull her. Vil du ha bedøvelse? Nei, jeg trenger ikke bedøvelse. Jeg er fra Løten. Sier dette ser dypere ut enn jeg trodde. Jeg tror jeg nok må rotfylle, men du vil vel ikke ha bedøvelse, du som er fra Løten? Ja, nå er jeg etter fra sentrum på Løten. Jeg tror det er en grense for hvor mye vi mennesker tåler. Jeg tror vi trenger bedøvelse innimellom, men vi trenger ikke minst hverandre. Og det er jo det som er selve grunnlaget for begrepene verdi og verdighet, som jeg skal dele med dere. Og ikke minst det å klare å snakke om menneskers verdi med realisme og håp på samme tid. Hørte en god historie om en kar som kom til en togstasjon og sa at han skulle ha billett i sikte. Og så spør den som sitter i skranken, sikte, hvor i all verden er det igjen? Da svarer mannen, nei, ikke vet jeg, men jeg hørte på radioen at de sa det var bedre vær i sikte. Det er det vi skal sikte oss inn på. Noe vi kanskje ikke helt vet hvor er, men som vi skal arbeide oss mot sammen. Så der har dere e-postadressen min, hvor dere kan sende klager etter foredraget. Jeg har startet året med ny font. Ja, noe nytt må man gjøre. Og den har så svær sånn alfakrøll, den fonten der. Så det er jo fint. Hva er en verdi? Hva er egentlig verdier? Det er mange måter å definere det på, men jeg tror den beste er den som rett og slett sier at verdier, det er det som er viktig for oss, så viktig at det faktisk styrer oss. Sånn sett har dere snakket mye om verdier i dag, fordi vi står overfor en del valg. Hva skal vi gjøre? A eller B? Og da vil det jo veldig ofte være verdier, eller i hvert fall ideelt sett bør være verdier, som hjelper oss å velge. Hvis vi mener at menneskers verdighet er en sentral verdi, hvis vi mener at kompetanse og det bruker det beste av oss selv som fagpersoner, er en viktig verdi. Hvis vi mener at omsorg og det å se hverandre er viktige verdier, så er forhåpentlig det med på å hjelpe oss å ta valg. Vi kunne velge det, men vi velger faktisk det, fordi det er det som er mest i overensstemmelse med verdiene. Det jeg tror er et av problemene våre, er at vi snakker ofte om en del verdier som kanskje ikke er reelle verdier i den forstand. Vi sier vi har dem, vi sier det kanskje så ofte at vi til slutt tror at vi har dem. Dette har jeg jobbet litt med de siste årene, for jeg har arbeidet en del med næringslivsetikk og samfunnsansvar. Jeg har skrevet en bok om næringslivsetikk og samfunnsansvar. Den boken heter Næringslivsetikk og samfunnsansvar. Skulle funnet et bedre titel. Ja. Det er en god bok da, hvis dere forter dere til bokhandelen, er den enda til full pris. I den boken så har min medforfatter og jeg sett en del på tilfeller hvor ting har gått ordentlig gærent, hvor folk ikke har gjort det de skulle gjøre, og så viser det seg i akkurat de samme kontekstene så har de snakket masse om verdier, gitt. Det har vært etikkseminarer oppad stolper og nedad vegger, og det har vært foredrag, så ikke et set har vært tørt, holdt jeg på å si. Massevis av snakk om verdier.
Og da lurer jeg noen ganger på hva er det som går gærent da, og det tror jeg noen ganger at man snakker så mye om det, at man til slutt tror det realitet. Men ikke i tilstrekkelig grad spør seg selv, er det dette som gjelder i hverdagen? Det jo derfor Bårds innlegg så viktig, for du snakker om en del veldig sentrale verdier, men du snakker om hvordan de leves i hverdagen. Og da blir det faktisk snakk om den SMS-en du sender, og ikke om den flotte verdiformuleringen. En av mine favorittakademikere på Universitetet i Oslo, Thomas Hylland Eriksen, han skrev morsomt om dette for noen år siden, da han skrev en bok som er typisk norsk. Det var tilbake på 1990-tallet, inspirert av en nyttårstale av Gro Harlem Brundtland, og han prøvde blant annet å finne ut hva er det som er en virkelig typisk norsk verdi. Og da brukte han et av de beste empiriske grunnlagene som var å bruke i forskningen den gangen, Dagbladets kontaktannonser. Noen som passer for meg, husker den. Og da kom han frem til at det var nok en som gikk av med seieren ganske klart, og det var liker å gå i skog og mark. Husker Harald Eia ble spurt i et TV-intervju om han likte å gå i skog og mark, og da svarte han, jeg liker skog, men ikke mark. Det er en liten forskjell. Så sammenlignet Thomas Hylland Eriksen dette med Gallup-undersøkelser om hvor mange nordmenn som faktisk går i skog og mark, og det var ikke så mange, gitt. Det er altså mange flere som sier at vi går i skog og mark, fordi vi synes vi burde gjøre det. Og til slutt tror vi kanskje til og med at vi gjør det. Det er som undersøkelse om hvor mye grønnsaker spiser vi til middag. Ja, vi spiser vel en del gulrøtter, gjør vi ikke. Og til slutt tror vi kanskje vi gjør det, for vi har sagt det så mange ganger. Og det er selvsagt verdisnakkets fare. At vi tror at snakket er selvvirkeliggjørende. For all del er det viktig å kunne snakke om ting. Det er viktig å kunne hjelpe andre til å se hvilke verdier det er det snakkes om nettopp ved å formulere dem. Men det er jo ikke det som er verdier i praksis. Det er jo at det er ting som faktisk virker, og som faktisk har innflytelse på våre valg. Og i et så krevende felt som skjæringspunktet mellom rusbehandling og psykiatri, det å hjelpe mennesker som har kanskje flere diagnoser på en gang, og som har støtt i veggen mange ganger, så er det viktig at vi har noen tydelige verdier som styrer oss, og som man opplever leves i praksis. Jeg tror at noe av det som kjennetegner verdier som faktisk fungerer godt, det er at de er stabile, det vil si at de holder over noe tid. Det betyr ikke at de ikke kan utfordres eller endres. Noen ganger så ser vi at verdier vi trodde var sterke, ikke var så sterke allikevel. Men hvis vi bytter dem ut hver dag, hvis det er stadig en eller annen ny verdi som kommer på plakaten, så tror jeg egentlig de betyr mindre. Da blir det bare noen vakre ord som flyr forbi. Det andre er jo at verdier forhåpentlig er forenende. Og det er viktig for det som har vært noe av tema her i dag. Nemlig at mennesker med forskjellige kompetanser kan si at vi har noen felles verdier som faktisk er med på å forene oss, og som gjør at vi har lyst til å arbeide sammen av den grunnen. Det er tross alt en utfordring innenfor mye hjelp- og omsorgsarbeid, at vi også har mye stolthet for det vi gjør, og vår kompetanse og vår måte å gjøre det på. Det er fint. Men den kan komme i veien nettopp for det forenende. Og da trenger vi å se på hvilke verdier som knytter oss sammen. Er det noen her som husker Marve Fleksnes? Genial norsk komedieserie med Rolf Wesenlund. En av mine favorittepisoder er den da han er sånn radioamatør. Den tidens internett, han skrur seg rundt på kortbølgen. This is Ella 8PV on the shortwave band. Det skjer jo ikke stort da, stakkar, for Marve har jo ikke så mange venner, men han sender nå Geitos TV Minnesota og spiller sjakkleiker et trekk i uken med en på Island. Endelig en dag skjer det. Han får en mayday. Han blir så begeistret. Han må finne ut hva det betyr først da. Mayday, mayday, C-S-O-S. S-O-S, yeah. Ser det for seg, ikke sant? Norsk radioamatør redder skibbruddene fra døden. Og så ser det utgjort at det kommer noen andre på linjen også. Yuki fra Tokyo. Og da kommer Marve Fleksnes udødelige ord. Get off the air, this is my mayday. Den er farlig, men akk så menneskelig. Det er jo en absurd setning. For en mayday er jo ikke sendt til én person. Et mayday-call går ut til den som kan høre. Hjelp meg. Men samtidig er det en ting som er ganske naturlig. Jeg har diskutert dette med noen av de menneskene som jeg setter aller høyest, og dere er også blant dem dere som sitter i dette rommet. Mennesker som arbeider i nødhjelpsorganisasjoner. Utrolig flinke mennesker. Enormt modige. Men de er de første til å innrømme at for dem så er det noen ganger en utfordring, fordi de blir så opptatt av å komme først. Og så blir det plutselig som om det viktigste var at vi Redd Barna var der før Kirkens Nødhjelp. Jeg prøver ikke å karikere her.
Og mange av disse organisasjonene blitt flinkere til dette, men internt i FN-systemet for eksempel, så vet vi at dette et helt reelt problem. Intern krangel mellom UNICEF og UNESCO, så tenker man, hvorfor skal det være sånn da? Her har vi jo en felles oppgave og felles verdier. Det bra å være stolt. Det bra å ønske å være flink. Men vi må også ønske å dele. Få det beste ut av hverandre. Som det heter i fotballens klisjéspråk, som noen ganger tross alt helt sant. Gjøre hverandre gode. Nils Arne Eggen ønsket alltid å snakke om hvordan de andre spillerne på laget kunne gjøre Mini Jakobsen god på hodet. Det var bare å sende ballen litt lavere inn i feltet. Og så var han, som han likte å si, luftens baron. Jeg tror det å være nysgjerrig på hverandre, lytte til hverandre, spørre hva betyr det dere sier der, en veldig viktig del av også det som kan forene oss på verdiplanet. Hva den aller viktigste verdien da? Jo, det viktig å gå i skog og mark, men hvis jeg skal snakke mer inn i det feltet som dagens tema, så vil vel jeg si, om enn det kan høres ut som en klisjé, at den aller viktigste verdien respekt. Og som veldig mange av dere som sitter der vil vite, så har det å gjøre med ordets bokstavlige betydning. Den kommer fra det latinske spektare, men det jo mer enn det, det respektare. Å se en gang til. Det var et fint uttrykk som ble brukt i forrige presentasjon. Igjen og igjen. Det å ikke gi opp, det å ikke si nei, dette håpløst, det å ikke si nei, vi har jo allerede sagt det jo. Det å faktisk ønske å se mennesker flere ganger, og vise at det alltid en ny mulighet. Så vet vi alle sammen at slik livet så er det ikke alle ting som kan løses. Det det en ting vi kan si med sikkerhet om hvert eneste menneske som i dette rommet, at livet en dag på denne jord tar slutt. Men desto viktigere det at vi viser frem hvordan det håp, og noe å se fremover mot til tross for det. At det noe som gjør oss mennesker virkelig innstilt på å kunne klare noe nytt, at andre klarer å hjelpe oss å tegne opp et mål vi kan strekke oss etter. Dit skal vi. Og så gikk ikke det, men vi tegner opp en gang til, eller vi setter et litt annet mål. Men vi skal klare å komme videre. Og går det ikke første gang, så prøver vi en gang til. For meg ligger det tre viktige ting i verdien respekt. Det ligger en anerkjennelse av hverandres menneskeverd, og jeg skal si litt mer om det begrepet, menneskeverd og verdighet, helt på slutten. Det ligger en anerkjennelse av ansvar, for at noen skal se, så må det jo faktisk være noen som tar ansvaret for å se, noen som sier at det oppgaven min. Ansvar betyr jo rent språklig sett det å stå til svars. Det å innrømme at jeg kanskje en som trenger å svare på den henvendelsen. Og hvordan kan vi best fordele ansvar oss imellom, og ikke minst unngå den klassiske feil som Pete Hein så berømt beskrev, da han sa at når en person har ansvar, har vedkommende 100% av ansvaret. Når to deler ansvaret, har de 1% hver. Hvordan kan vi klare å vise at det å vise mennesker respekt også å ta ansvar på alvor? Og så som et tredje viktig element, det å anerkjenne kommunikasjonens viktighet for all trygg og god samhandling. Kommunikasjon en vanskelig ting. Det noe som vi som driver og underviser alle foredrag noen gang kommer overfor. At vi spør folk etterpå, hva sa jeg i foredraget mitt? Og da kan man få mange rare svar, gitt. Og det har ikke med det å gjøre at folk ikke nødvendigvis fulgte med, men kanskje de hørte noe litt annet enn jeg sa. Kanskje de hengte seg opp i ett ord. Hang seg opp. Hengte seg opp. Hang seg opp. Min mor grammatiker. Hang seg opp. Nei, hengte seg opp. Ja. Hengte. Ja. Transitivt verb. Og det jo refleksivt, så hengte seg. Det ikke gøy? Og så kan det være at det jeg mente å si, det nådde faktisk ikke frem. Eller kanskje vi bruker et språk som ikke forståelig. Og det en utfordring dere kjenner veldig godt. Mennesker som kan oppleve at det som var ment som hjelp, noe som i stedet for tynger dem ned, fordi de plutselig får noen ord i ansiktet som ganske tøffe. Jeg samarbeider her i Oslo en del med Abildsø gård. Noen dere kjenner kanskje det miljøet, et kjempespennende og fint miljø, som hjelper ungdomsskoleelever som ikke kommer på skolen. Gjennom å tilby dem en dag i uken de får lov til å komme på gård. Og det fungerer utrolig fint. De opplever at de blir sett og verdsatt og klarer ting. Men Asgeir Føyen, som leder det prosjektet der oppe, han sier at en av de tingene som veldig ofte virker mot sin hensikt, det når de barna, 12, 13, 14, 15 år gamle, får en diagnose.
For plutselig så tror de at diagnosen er hele sannheten om dem. Han har hørt barn si, du, det der klarer ikke jeg, for jeg har ADHD, jeg skjønner du. Og så blir de låst inne i en diagnose hvor de tror selv at det er den jeg er. Og det som var ment å skulle være til hjelp, blir i stedet for et kommunikativt hinder. Hvordan kan vi finne de gode ordene som løfter opp? Som viser at dette klarer jo du. Du verden så flink du er. Tenk at vi fikk til dette. Derfor må de av oss som er fagpersoner også tenke nøye gjennom hvordan vi bruker fagspråket, og bli flinke til å forklare ting. Jeg tenkte på det for ikke så lenge siden jeg var på et sånt seminar på Gardermoen, som var et sånt arbeidsmiljøseminar for Forsvaret. Masse flinke folk, kjempefint program. Det handler om det at du får mange jenter inn i Forsvaret nå, ikke sant? Med allmenn verneplikt. Hvordan skaper vi et godt og inkluderende miljø der? Og den delen av foredraget jeg skulle si nå, var introdusert under følgende overskrift. Jeg husker den ikke helt ordrett, men det var omtrent som følger. Bedre dynamikk med standard HR-logistikk. Yay! Ta-da-ta! HR, HR, juhu! Og jeg spurte de lederne som satt på første legg, hvor mange av de ansatte i deres etat tror dere engang vet hva HR står for? Det skal gjerne tatt en spørreundersøkelse om i norsk arbeidsliv. Hva er HR? Happy, happy hour. Dere vet hva HR er. Jeg er veldig glad i HR. Hvis det sitter noen her som arbeider med HR, bless you. HR betyr human resources. Beste oversettelsen, synes jeg, egentlig er human relations. Forholdet mellom mennesker, og det er kjempeviktig. Men som HR-ansvarlige vil være de første til å påpeke, så er det en fare med det uttrykket, for folk skjønner ikke helt hva det er, så de tror det er noe annet. Og noen andre holder på med, det gjelder ikke meg. Ikke sant? Du har vært på seminar, og så spør noen, ja, hva snakket du om der da? Nei, de snakket om sånn HR og HMS og PMS og litt forskjellig, og vi klappet, og ja, hva gjør dere med det? Nei, vi har en sånn person som driver med sånn HR, vet du, HR-ing, kan du si. Vi må passe på å kommunisere, forklare, bruke tid. Noen ganger er det klart vi også må gi de vonde beskjedene. Kanskje må vi formidle en diagnose som er tøff. Hvordan klarer vi å gjøre det på en måte som oppleves medfølende, forstående, og som skaper håp, og som ikke minst minner oss alle om at intet menneske er bare sin diagnose. Jeg husker jeg ble bedt om for noen år siden om å komme og holde foredrag i noe som heter Parkinson-foreningen. Stort landsomfattende nettverk for mennesker som har Parkinsons sykdom eller deres pårørende. Da husker jeg spurte første gang jeg ble bedt om det, hun som ba meg komme som heter Astrid, vil du jeg skal holde et foredrag om det å ha Parkinson? Det å leve med en kronisk sykdom i et moderne samfunn. Da husker jeg hun svarte, nei, kan ikke du være så snill og snakke om noe annet? Det er så mye Parkinson også, så er Parkinson oppe på Parkinson, men se, der er Parkinson. Men så, det er viktig det, vi jobber mye med det, men vi er jo så mye mer. Medlemmen hos oss har Parkinson, men du verden så mye mer de er også. Snakk om noe annet. Og det var en viktig påminner for meg. Kommunikasjon handler selvsagt også om at vi skjønner det som sies i den forstand at når vi skal arbeide sammen over forskjellige fagfelter, så bruker vi tid på å lytte til hverandre og stille spørsmål. Nysgjerrige nok på hverandre til å røre, hva mener dere med det uttrykket der, det kjenner ikke jeg. Hvordan gjør dere det? Og ikke minst at vi klarer å samordne det vi gjør på en god måte. Jeg har en sånn favoritthistorie, den er helt sann, om en Mars-sonde sendt ut av NASA, amerikanske romfartsadministrasjonen, for en del år siden. Det har vært noen vellykkede, men denne var en fiasko. Bang, crash, rett på Mars-overflaten. Hundretals millioner dollar opp i røyk, eller røy ryker ikke der oppe, det er litt sånn rødt støv i hvert fall. Stor evalueringsrapport etterpå, hva gikk galt? Hovedkonklusjonen var, etter det jeg har lest meg til, at to av de teamene som hadde landet med nødlandings- og innlandingsprosedyren på Mars, de hadde ikke egentlig snakket med hverandre, for det ene teamet brukte centimeter som målestokk, og det andre brukte tommer. En kjede er ikke sterkere enn sitt svakeste ledd. Hvis noen hadde spurt, hvordan gjør dere dette? Dere som er fra Europa, kanskje dere har en annen innregning eller utregningsprosedyre, og så stilte man ikke det spørsmålet. Kanskje var man rett og slett ikke nysgjerrig nok på hverandre. Man var sikker på at det var greit. Og vi skjønner hverandre jo. Her er det viktig å bruke ekstra tid. Og så til slutt det jeg allerede har sagt, og som Bård sa i forrige innlegg. Det å vise engasjement igjen og igjen. Jeg husker faren min, han ga et sånt råd til unge politikere, som følte at nå hadde de holdt samme talen tre ganger, så nå ga de ikke mer. Der pleide han å si at det er når du begynner å bli lei av å si noe selv, at du begynner å sive inn der ute. Viktige ting sier vi igjen.
De av oss som har barn, vi sier jo ikke de barna våre sånn, ja, men jeg sa jo til deg for 2 år siden at jeg er glad i deg jo, for å holde nå. Har skjønt det nå vel? Jeg tror mange av oss sier det hver dag. Hvorfor gjør vi det? Fordi vi vet at i gjentagelsen ligger det håp om at selv om vi ikke lyktes i dag, så kommer det gode budskap i morgen. Vær aldri lei av å snakke om det dere brenner for. Det er bare ment som innledning. Jeg har veldig lang innledning. Men jeg har veldig kort foredrag, så det skal bli ferdig til 4. Jeg lover. Går det bra med dere der ute? Ja, jeg er snart ferdig. Da skal vi se hvor vi sitter med. Ja, det er 11 minutter igjen. Apropos det, så har jeg lyst til å si noe om kompetanser. Ja, der kom det med kommunikasjonen. Det skulle ha stått der nå, men der skjedde det. Anerkjennelse av kommunikasjonens viktighet. For trygg og god samhandling. Svært viktig. Har noen av dere tatt sånn undersøkelse noen gang, sånn psykologiprofil på dere selv? I forbindelse med en jobb dere skal søke på, det må man av og til ta, ikke sant? Man ser etterpå hvordan man er sånn intro, ekstrovert, eller passiv, aggressiv, eller hva man er for noe vært. Masse sånn forskjellige. Jeg husker jeg skulle ta en sånn en selv en gang, da skulle jeg klassifisere meg selv fra 0 til 10. 0 var dårligst, og 10 var best, og et av parametrene var beskjedenhet, og da lurte jeg på, hva svarer jeg da? 0, jeg er ikke beskjeden i det hele tatt. 10, jeg er kjempebeskjeden. Satte 5, jeg. Her er den andre jeg er ute etter, nemlig det å være dynamisk og tilpasse seg et samfunn som stadig endrer seg. Det som i industrien ofte kalles for gründertypen. Den som synes det er spennende med nye muligheter og ikke er redd for at ting kastes om på. Og så har vi det som noen ganger kalles gjennomførertypen. Den som liker litt bedre det som ikke forandrer seg så raskt. Som er opptatt av å bygge relasjoner til mennesker. Forklare ting, være nøye. Og gjerne ta vare på noen verdier fra i går. Og følge opp prosjektet vi hadde for 5 år siden. Og jeg tror at vi lever i en tid hvor vi trenger å bringe de to kompetansene sammen. Jeg tror alt for ofte vi tenker på dette som to forskjellige mennesketyper, apropos personligheter, som mange av dere kan mye om. Og at vi tenker på det som noe som i beste fall kan utfylle hverandre gjennom at disse forskjellige mennesketypene jobber sammen. Jeg tror vi trenger å integrere det i hver og en av oss. Som ikke to helt forskjellige ting. Jeg husker Karsten Isaksen pleide å si at det finnes to typer mennesker her i verden. De som deler verden i to typer mennesker og de som ikke gjør det. Jeg synes ikke vi skal gjøre det. Jeg tror det er snakk om to livsviktige kompetanser. Den ene som allerede antydet, den dynamiske, den fremoverlente. Den som det er spennende at ting endrer seg, den som takler forandringer og ser muligheter. Det er viktig i et felt som deres, for det er stadig ny forskning, stadig ny teknologi, stadig nye ting som kan gjøres. Ny organisering, nye rammer. Og det å være litt fremoverlent da, ikke bare bli redd og si at «Å, hva er dette for noe skummelt?» Men tvert imot, tørre å engasjere seg i dette. Jo, en del av oss må nok gjøre litt ekstra for det, og jeg tror det er verdt å gjøre det. Men den andre kompetansen er jo akkurat like viktig. Evnen til å ta vare på grunnleggende verdier, være forsiktig, nøye, tilstedeværende i det nære. Og som jeg antydet i sted, da jeg snakket om diagnosenes fare, så tror jeg det kan gjelde oss selv også. Jeg er redd for at en del av den type psykologiundersøkelser, de blir bare sementerende og forsterkende. Ja, ja, du er introvert, du, sånn er det. Det er ikke noe å gjøre med. Men det er ikke det som er meningen med den tilbakemeldingen. Det er jo at da kan du bruke det til å korrigere deg selv. Kanskje kan du som er så redd for å ta den telefonen bli litt flinkere hvis du er litt mer bevisst på at dette er noe jeg må skjerpe meg på. Bruker det som eksempel fordi det er noe jeg har måttet jobbe med på meg selv. Men da ser jeg jo også at jeg er ikke bare én type. Jeg kan faktisk utvikle andre sider i meg selv og kombinere disse to. Som jeg tror er noe hele samfunnet vårt trenger. Men ikke minst det feltet som dere jobber innenfor. Ønske å utvikle seg. Ønske å gjøre nytt. Ønske å utnytte det nyeste som finnes av kompetanse og kunnskap. Men aldri på en måte som går på bekostning av det nære, av fellesskapet. Og av det overfor det enkelte mennesket. Og kunne gå langsomt frem. Hvert eneste individ man møter er unikt. Og de individene bryr seg antagelig veldig lite om hvordan det siste årets budsjett ser ut, eller den nye samhandlingsreformen. De bryr seg om hva som skjer i det tilfellet som angår dem. Å dyrke disse to kompetansene side om side. Og det leder meg til det jeg skal si til slutt. Det var kort foredrag, var det ikke? Ja, det var foredrag, men det er en lang avslutning. Siloppgavene jeg ble gitt var verdi. Og verdighet, drøft og grei ut, som det heter i skolesil.
Hva verdighet da? Jo, det jo et begrep som henger veldig nøye sammen med verdi. Et fint ord avledet fra gresk kaller vi det for aksiologi, det som har med verdier å gjøre, og det å ha verdi som individ er også å ha verdighet. Det et ord som så viktig at det plassert i aller første setning av FNs menneskerettighetserklæring. Og hvis dere leser litt med historien bak FNs menneskerettighetserklæring, så vil dere vite at de menneskene som skrev den, Eleanor Roosevelts geniale ledelse, de jobbet mye med akkurat den formuleringen. For de tenkte at det må finnes noe i denne innledningen som ikke utelukker. Vi kan ikke ha et filosofisk forord som bare gjelder noen. Dette må være noe som alle livssyn og religioner kan respondere på. Og samtidig må det ha substans. Og den substansielle formuleringen de fant var inherent dignity. At det en verdighet som ligger i den enkelte. Som en søndagsskolelærer, en andagsholder, vil si en verdighet gitt av Gud, som andre vil uttrykke annerledes. Den kommer fra naturen, den noe som en del av deg. Og det et sterkt begrep, for det betyr at dette helt uavhengig av hva du får til. Det annerledes det vi ofte kaller ervervet verdighet, hvor man gjennom å være på en viss måte, oppføre seg på en viss måte, jobbe med seg selv, etter hvert får den type verdighet som gjør at andre sier, se, hun fører seg med verdighet. Det noe annet. For dette en verdighet som der uansett. Ja, den kommer jo til uttrykk i vår demokratiske rettsstat, i det faktum at også en Anders Behring Breivik behandles rettferdig av retten. Vi lurer jo noen ganger på hvorfor. Skal vi bruke tid på han som har skapt så mye sorg og lidelse? Men den iboende verdighet ligger også i han. Hver eneste hen har iboende verdighet. Og det gjelder jo da ikke minst dem som mislykkes med noe i livet ut fra de vanlige normalitetsforestillinger, som kanskje nettopp opplever at de behandles ikke med verdighet, og de ser ikke på seg selv som noen som har verdighet. Og da jobben vår å vise at de har nøyaktig den samme flotte, enestående, iboende verdighet som ikke kan mistes. Verdighet noe som vises. Den vises også overfor andre ved å stadfeste for andre at de har det. Og den dermed også noe som føles av den enkelte i gode øyeblikk. Til tross for at alt gikk gærent i dag, så jeg et individ med akkurat den samme verdighet, og det gjør at jeg skal løfte meg videre i morgen. Den en del av det å være menneske. Den kan ikke mistes, men den må samtidig virkeliggjøres av noen. Det må være noen som minner om at man har den. Jeg tror jo at på sitt beste verdighet selvforsterkende. Det slik at jo mer man viser hverandre og oppmuntrer til å fremvise den iboende verdighet, jo sterkere blir den. Jo mer blir den som muskler som må utfordres og brukes for å bli sterkere. Den verdigheten som man opplever en så sentral del av seg selv, fordi det noen som har vist frem og minnet den om at den der. Jeg tror at det viktig at vi lager mål for hverandre som vi opplever som realistiske å nå. Men jeg tror ikke det noen motsetning mellom de realistiske og konkrete målene og den talen her. Det å faktisk løfte frem det enestående det å være et menneske. Det å aldri miste av syne det storartede som ligger i at akkurat du du. Og det som min erfaring innenfor en del både rus- og psykiatriomsorg at det mange har opplevd, og dere var inne på det i forrige innlegg også, at det noe de har blitt fortalt veldig sjelden, for det de som oftest fortelles når de blir kontaktet, for eksempel i skolen, ikke sant, det problemet, det alltid det som gærent. Ikke minst mange pårørende sitter med den frykten. De vet at når den telefonen kommer, da det et eller annet som gått gærent i dag igjen. Og da betyr det så mye den dagen den telefonen eller sms'en kommer, hvor noen sier, du, verden så flott gutt du har. Jeg hadde en så fin prat med ham i dag. Han kan du være stolt av. Hvordan vi kan vise det overfor hverandre, hvordan vi kan vise det for den som aller lengst nede. Det å manifestere verdighet i praksis.
Og det må vi jobbe med igjen og igjen. Kanskje ligger det et sted langt ute i sikte, men jeg tror det er mulig å få til. Jeg skal avslutte med en historie jeg hørte som jeg synes er god når jeg ser en så flott forsamling som denne, og jeg vet dette er en konferanse som det også har vært etterspørsel etter å være med på. Jeg håper dere har hatt en fin og god dag. Og den handler om det stikk motsatte når noen bare tenker på seg selv. Det er en kar som har fått billett, og ikke da til ropdagen, han har fått til VM-finalen i fotball, og han er så stolt! Han er så stolt! Han har fått til hovedtribunen, han tenker, det er jo helt utrolig, jeg har aldri vært med på noe sånt. Han kommer inn på hovedtribunen, setter seg midt på, og så er det et ledig sete ved siden av. Og så tenker han, i all verden er det noen som ikke vil benytte billetten sin til dette. Så han spør mannen som sitter bortenfor, er det sant? Er dette sete ledig? Og da sier mannen at, ja, der skulle min kone ha sittet, men hun gikk bort nylig. Første dag jeg er ute alene uten henne nå. Og så trissig mannen kondolerer. Det var forferdelig, men var det ikke noen andre som ville ha den billetten da? Noen familie, noen nabo, noen venner? Nei, de er i begravelsen alle sammen. Den er farlig. Vi skal unne hverandre det beste, men vi skal også være tilstedeværende. Og jeg tror det handler veldig mye om det, for å virkelig gjøre verdighet, at vi er tilstedeværende. Og noen ganger betyr det å gå i begravelsen, men enda oftere blir det å invitere hverandre på VM-finalen i fotball. Tusen takk for oppmerksomheten, og ha en flott ettermiddag.